hvordan vi kan få effektivt koblet Visma Business til AutoInvoice. Dette webinaret blir tatt opp, og det vil bli lagt ut på hovedboka.no etterpå. I Visma Business så vil dokumentet være ferdig tolket og ferdig kontert og klar for viderebehandling. Enten sendes til approval eller overføres til regnskapssystemet for bokføring og betaling. Dette er som sagt det første webinaret vi har direkte knyttet til Rå. Vi skal ha et nytt webinar 14. januar.